Jij is op een eind. Jeg synes det ble egentlig jævlig fint. Jeg brukte GHD sin Curve, Soft Curve da. Veldig fornøyd med den, den ser sånn ut. Fikk den av Tongo Frisør, så shout out to them. Sminket meg litt sånn naturlig i dag, fordi... Nei, altså, jeg er jo ikke noe date-person i det hele tatt. Jeg tror jeg har vært på 2 eller 3 dates i hele mitt liv. Nei, jo, det her blir den 3. daten jeg har vært på hele mitt liv. Jeg kjenner ikke fisen fra før. Jeg har snakket med han en uke. Tenker let's get out of our comfort zone. Altså, hvis jeg vil ha kjæreste da, la oss si det, så hjelper det ikke at jeg sitter hjemme og ikke tør å dra på date. Åpenbart. Man må komme seg ut, og man må dra på date. Så, jeg... Nei, det er bare Red Bull. Jeg drikker ikke faen meg klokka 1 på dagen, altså, det gjør jeg ikke. Men vi skal i hvert fall spise lunsj sammen på Majorstua. Jeg... Altså, vi begge har planer i kveld, så uansett så kommer det til å vare 3-4 timer, og det betrygger meg veldig. Så jeg slipper å på en måte, ja. Jeg er egentlig ikke så nervøs, jeg vet ikke hva det er, om han bare er en person som er betryggende, eller om jeg, 3. daten er faen meg ekspert i dating, det vet jeg ikke. Men det får vi se. Jeg har i hvert fall bare igjen å finne et antrekk, og jeg tror jeg vet hva jeg skal ha på meg. Det er jo ikke noe varmt i det hele tatt ute i dag. Det er 14 grader, så jeg tenkte å ha på en genser, t-skjorte under og en frakk, og så en bukse åpenbart. Det kommer ikke til å gå naken. Jeg skal bare få litt volym i håret, og da liker jeg å bruke den her fra Joico. Nei, altså, jeg føler at hvis jeg sier nei til hver enda fuckings date, holdt jeg på å si, og jeg ikke kaster meg ut i det, så kommer jeg aldri til å få meg en eller annen. Da kommer jeg til å dø med snusken, og det er greit, ja, altså, men det hadde vært hyggelig å dele det med noen. Jeg bare kjenner at komfortsonen min, den må liksom utvide seg litt. Jeg er jo ekstremt dårlig på det, og det begynner å bli et problem. Neida, jeg trives jo veldig godt single. Jeg bare begynner å merke det at jeg kanskje trives litt for godt og blir litt for komfortabel med det. Og det er jo som regel, det er jo positivt, det å være selvstendig. Men nå har jeg faen meg vært single i 4 år, snart 5 for øvrig. Får bare håpe på det beste egentlig. Hva skal jeg si? Det er jo ikke skummelt, herregud. En date går jo fint. Det er liksom bare det at jeg tror jeg tenker litt for mye på hva jeg selv gjør og hvordan jeg... Jeg tenker for mye på meg selv, helt enkelt. Og alt som kan gå gærent og sånt. Og det er liksom, det er en jævla date. Det er et møte med en dude du aldri har møtt før. Og hva kan gå galt? Jo, at det skjer et eller annet flaut, eller at det ikke passer sammen, det er det. Faen, mamma og pappa burde være stolt av oss. Jeg har alltid vært helt ekstremt guttegæren. Men så var det jo en relasjon som uedla meg for... Og etter det så har jeg jo bare vært single. Og til og med mamma og pappa maser om at nå må de få deg kjæreste. Og jeg er sånn, hold kjeft dere da. Ok, skal vi se hva vi tenker til outfit da. Jeg trenger ikke å gå før om 1,5 time. Jeg behøver ikke å gå før om 1,5 time. Jeg tenkte å gå dit, jeg vet ikke hvor lurt. Gå av sånn nerver, er ikke det lurt? Så jeg får sitte på en buss og vente. Så vi kan se hva jeg skal ha på da. Det blir jo ikke en sånn skikkelig... This date with like, ja, det skal være chill. Så jeg har lagt frem noe her da. Ok, er dere klare for å se? Jeg har lagt frem dette. Det er en brun bukse, en genser og så en t-skjorte til å ha under. Kanskje jeg tar en hvit t-skjorte i stedet for. Og en frakk. Nå skal vi bare prøve det på. Ok, så jeg tok på den her bodyen, som er fra Nelly, Bianca sin kolleksjon. Og så har jeg bare disse brune buksene. Jeg tror det er finere, altså. Hvis vi skal sitte inne, så kan jeg kle av meg så jeg ser litt formell ut på en måte. Jeg gjør jo ikke det. Helt at man er hvertfall bedre enn en slakk t-skjorte, som jeg alltid bruker. Prøv å være litt feminin, da. Og så da tenkte jeg også ha på denne, ta på sånn. Da den frakken til slutt. Skal man få fram krystallen sin? Må faen meg ha med den, så jeg får litt selvtillit. Jeg er jo ikke noen date-person i det hele tatt. Jeg blir jo litt stresset på det her egentlig, men ja, ja. Jeg får hvertfall rumpa mitt til å se fin ut, så det var jo en bra ting. Sånn. Og så denne. Hæ? Ja, dette ble bra. Dette ble bra, eller? Det tenker jeg feil nå. Er ikke dette en overleid look, eller? Er dette bare helt idiotisk, eller? Trodde jeg at dette kom til å se bra ut, så ser det ikke bra ut.
Jo, må jo se bra ut, eller? Det er jo veldig høst, på en måte. Så ta, og så når man kommer inn, tar jeg den. Ja, I don't give a fuck. Dette er det beste jeg kan komme med. Nei, fy. Uff. Hjelp, liksom. Ønsk meg lykke til. Nå drar jeg. Ha det, snusken. Ha det, snusk. Ha det, snusk. Ok, bye, love you. Fuck. Hei, nå er jeg hjemme. To pils senere og pizza i maven. Hva skal jeg si? Daten gikk kjempebra. Han virker som en skikkelig fin fyr. Det allerede bestemt at vi skal møtes igjen. Klokka nå snart 7. Jeg skal ha en drinkveld med jentene i dag, så derfor stoppet han sånn. Han skulle videre med gutta. Nei, jeg vet ikke. Positivt overrasket. Jeg tror jeg aldri har hatt en date som har gått så bra. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg blir litt sånn, hva? Det virket nesten som han hadde... Han sa alt jeg ville høre. Så enten er han en skikkelig fin fyr, eller så lurer han meg. Kynisk, man vet ikke helt her. Man blir litt sånn, hva? Veldig uvant meg å dra på date, men det gikk faktisk skikkelig bra. Det gikk faktisk skikkelig bra. Jeg har lyst til å møte han igjen. Etter dere som kjenner meg og har følt meg en stund, så skjer kanskje ikke det så ofte. Nei, jeg vet ikke. Joho! Hallo, nå har det blitt mandag igjen. Har jeg sagt det? Det har jeg ikke sagt. Jeg har i hvert fall tatt brow illumination og farget bryna hos Brow Rehab med Stine, så... That's why I'm looking fly. En dag du har vært og trent med Hanna. Klokka nå 12. Har møtet om en halvtime. Tenkte å lage meg frokost. Før jeg bare spist en av som barbell bar. Så tenkte bare å riste noen brødskiver med saltpølse og sånn. Jeg skal hjem på onsdag en tur, fordi pappa har bursdag. Milda har bursdag dagen før, så Milda har bursdag i morgen. Jeg skal i hvert fall hjem til Rea da. Jeg tenkte ikke å ta med katta, men jeg får bare være her hele dagen. Det går nok fint det. Tenkte å spise ute, bare chillen. Vi har jo kjøpt en gave til pappa, altså han kommer jo ikke til å se det her fra bursdagen sin, men vi kjøpte SodaStream for at det er en gave til hele familien. Mamma har flagget Pepsi Maxen sin, pappa har flagget sin Pepsi, han sier bare for klant flekke cola, ja, dere vet. Så jeg gleder meg faktisk skikkelig til å komme hjem, fordi siste gangen jeg har vært hjemme så har jeg liksom bare dratt hjem fordi jeg skal noe annet, og så har jeg stikket en kjapp tur innom. Har liksom ikke hatt tid til å bare være med dem da. Ja, du får ikke lov til å være med hjem. Nja. Noen ganger når mamma ringer så ble jeg sett på høytaler og snusker meg sånn. Hvor er hun? Nei, i dag hadde vi skikkelig tung beinøkt, og jeg forstår ikke greia. Hva er greia med at, for det første det er gutter som stirrer, åpenbart, men hva er greia med at når jeg legger ut ting at jeg trener, så skal gutter kommentere så jævlig? Jeg tror bare at det to brødskiver med saltpølse. Jeg har ikke lyst på saltpølse i dag. Denne uka her blir litt hektisk. Jeg skal ha masse møter denne uka her. Den daten gikk forresten veldig bra. Jeg dro på en ny date dagen etterpå med samme fyren. Så det sier seg jo selv at da gikk det veldig bra. Så får vi se. Vi får se. Men det er i hvert fall gøy å tørre å date litt og liksom komme ut av komfortzona. Nei, men nå skal jeg spise frokosten min. Så snakkes vi når det skjer. Sånn, nå skal jeg plutselig på IKEA with my baby girl. Hair number tiny. Dusja og tatt på litt ansiktsminke. Jeg farget øyevippene i går, så det er det liksom. Og så har jeg jo bryna mine. Så da skal jeg bare ta bussen opp til Nydalen der bilen min er parkert. Og der Hanna er. Skal jeg ha på Jordans i dag, kanskje? Just because I can. Altså, er det en ting jeg er drittlei av, så er det folk, altså sånne 13-åringer, gutter. Ikke noen ganger til å være 13 år, men ja, som kommenterer på at de er crazy skoene mine, og det er sånn, ok, jeg visste ikke at jeg hadde på meg et par diamanter i en verdi av 100 000 spenn, liksom. De koster, hva koster de? 2-3 000? Å nei, jeg er crazy fordi jeg bruker foten min. Det er sånn, skal man selge de videre og hele den pakka der, så skjønner jeg at man ikke skal crease dem, men jeg skal jo bruke de selv. Nå tenker jeg at man kan passe på seg selv. Du kan passe på så ikke du creaser dine sko, og så kan jeg passe på at jeg gjør akkurat hva faen jeg vil med mine. Det er en fin balanse, hva? Skal bare ha med en veske til kamera. Funker. Yes, let's go. Da er jeg i bilen. Det er liksom hat-elsk-forhold med å ha bil i Oslo, fordi det er jævlig digg å ha bil her, men det koster jo. Men jeg har funnet en parkering, som sagt, på Nydalen, som det koster 200 kroner i uka. Så skal jeg bare kjøre ned til Hanna, som er 2 minutter unna. Og så skal vi stikke på IKEA-bil. Fy søvn. Ja.
hei, nå har jeg kommet meg hjem fra både IKEA, Furuset senteret og Storo senteret. Og så Hanna og jeg bare bestemte oss for å ta en skikkelig shopping mandag. Jeg har ikke shoppet noe sånn vakent, men dere får se. Vi var på IKEA, Dollar Store, på Furuset, så tenkte vise dere først IKEA. Først kjøpte jeg meg to puter da i senga. Det er bare sånne pynteputer. Altså bare putetrekk. Jeg synes det her så litt sånn koselig ut. Til å pynte litt med i senga. Får man nok puter? Nei. Eller så kan man ha det i sofaen, hvem vet. Jeg kjøpte meg en ny rye, den her. Kan jo mange tenke at er Harry, sånn faen. Men jeg synes at den matcher fargen i leiligheten her. Og akkurat nå så har jeg den rya her. Og den er drittlei, den tok jeg med meg fra Tønsberg, og jeg hater den, og den er full av flekker jeg ikke får bort, så nå ble det ny igjen. Så kjøpte jeg meg to treboller, de her har jeg hatt før. Den ene ble ødelagt, den andre glemte jeg hos venninna mi, og fikk den aldri igjen. På en eller annen nyttårsaften for 2-3 år siden. Ja, det er bare to treboller til å ha liksom hva som helst det, egentlig. Så kjøpte jeg meg en pakke med noe kubbelys. Et langt, to halvlange og to litt mindre. Kubbelys er jo koselig det, eller? Så siste fra IKEA var fem nye sånne klesengere, for jeg liker det her. De er veldig smale, får plass til mye. Og jeg bytta ut alle klesengene mine med bare sånne her fra IKEA, og noen sånne grå, helt vanlige fra en eller annen random butikk. Og så et grønt duftlys, for nå er det høst. Og jeg er veldig stolt av meg selv, for jeg pleier også å kjøre på med duftlys og hyttepine, men jeg fikk litt skrekken etter jeg bodde i Tønsberg, og alle veggene mine var svarte etter at jeg hadde tent duftlys, så jeg rommer litt ned med det nå. Bare litt. Så var jeg på Dollar Store, og der kjøpte jeg først en sånn her svampebørste, bare for å sette på cleaning TikTok. Clean talk. Og tenkte at den var fin. Oi, det er jo sånn til å ha såp i også, ja. Det tror jeg ikke jeg gidder, men ja. En sånn her til dass, som lukter pink mango. Hva? Pink magnolia? Ja, i hvert fall rosa. Sånn til å ha i dass, og hver gang man spiler ned, så kommer det rosa greier rett i donet. The Pink Stuff, The Miracle Laundry Bio Liquid. Bare vaskemiddel, for når jeg er tom, lukter som alt det andre. Og så kjøpte jeg en ting til fra The Pink Stuff. The Miracle Multipurpose Cleaner. Så den her er som en universal spray. Jeg tror faen meg jeg kjøpte meg en ny universal spray nå her om dagen, men det var jo jævla dumt. Og så siste er en sånn skurekrem på en måte. Det er The Miracle Cream Cleaner, en skurekrem. Så, jeg er veldig glad i det merket her, og det var kjempebillig på det stedet. Ja. Og så var jeg en liten tur inn normal. Og før det så var jeg på Klas Olsson først da. Klas Olsson, en sprayflaske til å vanne plante med, eller spray på flasker, fordi jeg har jo en sånn her fra før, men den er jo til romspray som jeg laget. Og så kjøpte jeg meg også tips fra Hanna. Grateful Journal, sånn her. Skal jeg bruke 3 minutter på hver dag, holdt jeg på å si. Og skrive tre ting man er takknemlig for. Folk man er takknemlig for. Ting jeg er takknemlig for. Og så skriver jeg bare datoen. Så skal jeg gjøre det hver morgen. Skrive 3 ting jeg er takknemlig for. Hvertfall. Og så på normalt så kjøpte jeg bare 2 vanlige små ting, og det var våtfôr til snusken. Han elsker fiskas, våtfôr. Han har aldri smakt anka, altså en ann eller lam. Så det skal få lov til å smake. Han elsker kylling, men nå skal han få smake noe. Skal vi ha kjøpt? Så, det er egentlig det jeg har kjøpt i dag. Resten av dagen skal jeg se på Paradise, Robinson og bare the usual stuff. Og så, det er det. Så snakkes vi egentlig bare i morgen. Good morning. We're at South. Lyste troll, ser ut som troll. Er det troll? Troll, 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 troll. Jeg hadde et mareritt om at jeg måtte i fengsel. Og ja, det har jeg så mareritt for. Men jeg hadde... Ja, ikke sant? Det hørte meg. Jeg hadde glemt å publisere et samarbeid. Og da måtte jeg i fengsel. Og jeg ringte Nelsons da og roet det. Fordi det er det etterpå jeg har hatt det. Her er min. Vi filmer på begge to. Eller glemmer å se begges vlogger, og så bare har vi samme klipp. Det er veldig gøy. Skøl. Nei, jeg er nemlig veldig trøtt. Når jeg så du lagde at du stod i treningstøy og jamma, så lå jeg i senga sånn her. Overkropp. Det vokste ingenting. Min drøm er å gjøre sånn her. Og så ser du skikkelig sånn. Biffet. Everybody. Shot, shot, shot.
Alle er sånn, å nei, dere er de med kameraene, nå må vi flytte oss. Jeg kom hjem fra trening, eller fra, fordi jeg var jo trent med Hanna klokka 10. Trente vel i en og en halv time. Så gikk vi på Storo, kjøpte falafel wrap og en juice. Og så gikk vi, fordi Milda har bursdag i dag. Gikk og kjøpte en gave til hun. Eller ja, Hanna kjøpte en gave til hun. Jeg har allerede kjøpt. Så var jeg innom Sunkost, og da kjøpte jeg meg den her. Og en olje. Så greia det at du skal tenne på et lys nedi der, og så skal du helle litt olje her. Sikkert blandet med litt vann, for at det ikke skal størkne helt. Og så skal det komme et nydelig duft ut da, så for å roe meg ned. Så jeg tenkte å tenne den, og så har Hanna anbefalt meg å ta en sånn inner child healing greier. Bare for selvutviklingen sin skyld. Ja, det er bare ganske mye som skjer på den natta her hele tiden. Så jeg tenker at det er fint å på en måte se om det funker, og se om jeg føler noe for det. Så hvis jeg bare får roa meg litt ned nå, så tenkte jeg å ta den før jeg skal sminke meg. For å, for at middag, vi skal spise ut med henne i dag, siden henne har bursdag. Nå må jeg også få postet en gratulasjonshilsen til henne på Insta. Skal vi spise Bolivia Eger, tenkte jeg. Det er egentlig jeg som har planlagt det greiene her, og så vet jeg ikke selv engang. Skal jeg tenne på den her nå, skal vi se da. Til litt vann oppå der. Setter jeg den lyset inn her. Timian, tror jeg. Olje. Så skal jeg ta to dråper av den oppi her. Ser den ut? Skal jeg bare ha den sittende et eller annet sted. Gratulerer med den, kameran. Takk skal du ha. 52. Gjett hva det er. Sitte på do. Jeg kan ikke gjette hva det er. Du kan gjette tre ting før du åpner den. Gjør det? Gjett, gjett først. Ja, klarer ikke å vente, vet du. Å, ny følge her. Det er Viagra. Det må være polyfedder, vet du, hvis det er noe jeg mangler. Nå er det Viagra, snus. Jeg sa jo fem kartonger før vi tar det. Åpne litt spennende, da. Du river den jo. Vannmaskin? Vannmaskin? Vann, ja. Det er ikke vann. Er du dum, eller? Det er SodaStream. Pepsi? Få Pepsi-smak, ja. Da gjør du det. Ja. Og så er det en Pepsi Max til... Ja, der er Pepsi-en. Det er en god da. Ja, det skal bli spennende å smake. Egentlig en gave til mamma til deg. Nei, da er det Pepsi Max, da. Ja, ja, bare se oppi du. Nei, det er ikke Pepsi Max oppi her. Det liker jeg ikke, jeg. Så sjef, da. Så sjef, da. Nei, Pepsi Max, det smaker jo. Ja, den er til mamma. Det blir gøy, kan du lage deg litt Pepsi etterpå, vet du. Ja, da kan du ta med deg en Pepsi på jobb. Er det liksom som vann, bare smaker Pepsi? Det er jo sukker i det, den gjør. Ja. Bruksavvisen, ja, den kan du ta med deg, så ikke du fucker opp. Følge bruksavvisen, det leser ikke farlig. Sitt hvor du skal ta den, da. Gjør! Det er hvor lenge skal du holde den, ja. Det er hvor lenge. Og så må du... Det er hvor lenge. Du, hvor lenge? Du hørte hvor lenge da. Nå stopper det. Det står fem pump, står det. Ja, ja. Men skal du ha dabbrus, eller? Er det kult syr oppe, Erik? Sånn gjør du det. Sånn gjør du det. Da blir det kult syre.
Sånn gjør det. Hvor mye skal den her oppe? Nei, så les da, for svarte. Hvor faen står den? Kan du ikke ta den som er sånn... Ja, den har jeg åpnet. ...påsa? Ja. Er det kanskje... Ja, lukk den igjen. Lukk den. Ja! 1, 3, nei, nei, vent da, det, bare, det står ikke noe, det står bare 1, og så skal lokket på, skal den ristes. Og da går hvertfall pulsen greit. Nei, lokket, det skal ristes! Nei, du skal riste, du skal bare bøye den! Klokka rukket å bli 1:30. Jeg skal møte klokka 2 med I Can Beauty. Nå, altså i dag så har jeg trent og vasket leiligheten. Så det er sjukt digg at jeg har fått gjort det. Fordi det jeg sitter og kikker på i evighet nå. Faen, jeg må vaske, jeg må vaske, jeg må vaske. Og så har jeg vært sånn, ah, vi tar det i morgen, vi tar det i morgen, vi tar det i morgen. Så nå fikk jeg endelig gjort det. Det er liksom noen ganger så har man ikke helt motivasjon til å vaske. Men jeg kjøpte jo de nye tingene fra The Pink Stuff. Og det er alltid digg med nytt vasketing. Da går det så mye kjappere. Jeg har ikke fått dusja heller, fordi jeg må nesten vente til etter møtet siden jeg skal vaske håret, og det tar jo en evighet. Nå skal jeg bare spise meg en banan. Vente på møtet. Se på litt YouTube imens. Og så tenker jeg, jeg tror jeg skal møte Katrin i kveld, men jeg er litt usikker. Ja, ikke tenk seksuelt. Da har jeg vært i det møtet som var i sofaen min, fordi det var ved nettet. Jeg har dusjet, gjort skincare, I Can Beauty. Nå sitter snusken og leker. Jeg vet ikke hva han leker for noe akkurat nå. Jeg har egentlig bare jævlig lyst til å ha en sånn skikkelig sånn innedag i dag. I morgen skal vi på splayday. Jeg skal på splayday i morgen. Det blir gøy, det blir en real fest. Nå tenkte jeg bare redigere den videoen dere ser på nå. Begynne å redigere på den. Jeg liker også å begynne å redigere på de, så det ikke tar så lang tid når man er liksom helt ferdig, og så må man sitte og ja. Tenker at jeg gadd ikke å vaske hår i dag, fordi siden jeg skal på fest i morgen, jeg skal ikke noe i dag, så hvorfor kan jeg ikke bare ha hår opp i en bønn imens, liksom, ja. Har jeg kommet ut i sin lip oil? Åh, jeg elsker den. Altså, min lip oil. I hvert fall, lip oilen til I Can Beauty by me er forkjøpt hos Cubus Vita, iCanBeauty.no, Lyko, Cover Brands. Det er det. Og den koster 59 kroner. Så den her er en stor favoritt, ikke bare hos meg, også venninne mine, familien min. Altså, farmor viste meg i går at hun hadde kjøpt sin 5. nå. Så hun elsker den. Så ja, nå skal jeg bare ha en skikkelig høstdag. Nå har jeg nyvasket leilighet. Jeg skal betale regninger. Yay! Jeg skal redigere. Yay! Ja, det er faktisk yay. Jeg skal lage blomkålsuppe til middag i dag. Og den snakket jeg om forrige vlogg også. Jeg har fortsatt ikke fått laget den. Så da tenker vi egentlig bare snakes on a plane when something happens. Missing someone.